Forestill deg en mann som bor i en tønne på gatene i Aten, uten eiendeler, uten hus, uten noe annet enn en skål for å drikke vann. En dag ser han en gutt drikke vann med hendene og innser at selv skålen er unødvendig. Han kaster den bort. Denne mannen var Diogenes av Sinope, den kyniske filosofen som levde for over 2000 år siden, men hvis lærdommer er overraskende relevante for deg som bor i det moderne Norge. I dag skal vi utforske hvorfor denne radikale filosofen, som forkastet alle sosiale konvensjoner, har kraftfulle leksjoner for nordmenn i det 21. århundre. Og hvis du blir til slutten, vil du oppdage hvordan du kan anvende Diogenes' filosofi i ditt daglige liv her i Norge, fra Oslo til Tromsø. Diogenes ble født rundt 412 før Kristus i Sinope, en gresk by ved Svartehavet. Faren hans var en bankmann som ble tatt for å forfalske mynter, en skandale som tvang Diogenes i eksil. Men i stedet for å se dette som en tragedie, forvandlet Diogenes det til befrielse. Han flyttet til Aten og bestemte seg for å leve på en måte som ville sjokkere samfunnet. Han sov i en stor leitønne på Agora, det offentlige torget. Han eide bare en fyllete kappe, en stav og den skålen som han senere kastet bort. Han levde av almisser og spiste det han fant, men han var ikke en elendig eller desperat mann. Tvert imot, Diogenes hevdet at han var friere og lykkeligere enn enhver konge. Ordet kynisk kommer fra det greske kynikos, som betyr som en hund. Diogenes ble ikke fornærmet av dette, tvert imot, han omfavnet sammenligningen. Han sa at akkurat som hunder, levde han i samsvar med naturen, uten de kunstige pretensjonene til det menneskelige samfunnet. Han spiste offentlig, sov hvor han ville, og gjorde sine behov uten å skjule seg, alt for å demonstrere at sosiale konvensjoner var vilkårlige og unødvendige. Når folk kalte ham en hund, svarte han at ja, han var en hund, men en hund som bet de falske og smigret de ekte. Nå tenker du kanskje, hva har dette med meg å gjøre som bor i Norge i 2025? Svaret er mye mer enn du forestiller deg. Vi bor i et av verdens rikeste land. Norge har et av verdens største statlige pensjonsfond, et resultat av oljen i Nordsjøen. Levestandarden er ekstraordinær. Du har tilgang til gratis helsehjelp, kvalitetsutdanning, sikkerhet, stabilitet. Butikkene er fulle av produkter. Du kan kjøpe nesten alt du ønsker. Og likevel, hvor mange mennesker kjenner du som er genuint lykkelige? Hvor mange mennesker er konstant stresset, engstelige, føler at de aldri har nok? Hvor mange mennesker i Oslo jobber i jobber de hater for å betale for dyre leiligheter de knapt bruker fordi de alltid jobber? Hvor mange mennesker i Bergen samler ting i hjemmene sine, ting de aldri bruker, ting som bare skaper rot og angst? Diogenes ville sett på det moderne norske samfunnet og stilt et enkelt spørsmål. Er dere eiere av eiendelene deres, eller er eiendelene deres eiere av dere? Tenk på det et øyeblikk. Hvor mange timer jobber du per uke for å betale for bilen din, huset ditt, klærne dine, de elektroniske dingsene dine, strømabonnementene dine, skiutstyret ditt, hytta di i fjellet? Ikke misforstå meg, det er ingenting galt med å ha disse tingene. Men Diogenes ville tvinge oss til å spørre, trenger du virkelig alt dette for å være lykkelig? Eller er du fast i et endeløst løp, jobber for å kjøpe ting du ikke trenger, for å imponere mennesker du ikke engang kjenner? Det er en berømt historie om Diogenes og Alexander den store. Alexander var veiens mektigste mann på den tiden, erobrer av imperier, kommandør av hærer. En dag kom han for å besøke Diogenes, som lå i solen. Alexander var imponert over filosofens rykte og sa, «Jeg er Alexander den store. Spør meg om hva du vil, og jeg skal gi deg det.» Diogenes så på ham og svarte, «Gå ut av lyset mitt.» Dette svaret sjokkerte alle tilstedeværende. Men Alexander forstod dybden i budskapet. Senere sa han til sine generaler, «Hvis jeg ikke var Alexander, ville jeg ønsket å være Diogenes.» Hvorfor? Fordi Alexander, med all sin makt og rikdom, innså at Diogenes hadde noe han ikke hadde.
Ekte frihet. Diogenes trengte ikke noe fra Alexander. Han kunne ikke kjøpes, kunne ikke intimideres, kunne ikke imponeres. Han var helt fri fordi han ikke ønsket noe Alexander kunne tilby. Tenk nå på ditt eget liv her i Norge. Hvor mange ganger føler du deg presset til å ha visse ting, leve på en bestemt måte, nå visse milepæler? Å kjøpe en leilighet i Oslo koster millioner av kroner. Du setter deg i gjeld i 30 år for å ha et sted å bo. Du trenger den rette bilen, fordi i noen deler av Norge, spesielt på landsbygda eller i nord, er det essensielt. Men må det være en ny og dyr bil? Trenger du merkeklærne, det beste skiutstyret, den nyeste telefonen? Den norske kulturen har noe interessant som kalles janteloven, som sier at du ikke skal tro du er bedre enn andre, du skal ikke skryte. Men merkelig nok har dette ikke forhindret konsumisme. Det har bare gjort det mer diskret. I stedet for å vise rikdom åpent, viser nordmenn det på subtile måter. Den rette elbilen, hytta på det rette stedet, ferier på de rette destinasjonene. Diogenes ville ødelagt alt dette. Han ville sagt, du gjør deg selv til slave for ting som ikke gjør deg lykkelig. Du jobber 40-50 timer i uken i en jobb du kanskje ikke liker, for å kunne kjøpe ting du tror du burde ha. Og så trenger du en hytte for å unnslippe stresset i livet du har skapt for deg selv. Men hva om du bare eliminerte kilden til stresset? Hva om du trengte mindre? Hva om du jobbet mindre, tjente mindre, men også trengte mindre, og som et resultat var friere og lykkeligere? Det er en annen kraftfull lærdom fra Diogenes som resonerer dypt med det norske livet. Han trodde på selvforsyning. Han var ikke avhengig av noen for noe. Han hadde ikke ansatte, hadde ikke tjenere, forventet ikke at andre skulle gjøre ting for ham. Han gjorde alt selv. Nå, Norge er et land med en sterk velferdsstat. Du har sosial sikkerhet, helseforsikring, arbeidsledighetsforsikring. Dette er fantastisk og viktig. Men Diogenes ville minnet oss om ikke å bli for avhengige, om ikke å miste vår evne til å ta vare på oss selv. Han ville sagt, utvikle ferdigheter, lær å reparere ting, lær å leve med mindre. Ikke bli så komfortabel at du ikke kan fungere hvis forholdene endrer seg. Nordmenn har en vakker tradisjon kalt friluftsliv, liv i det fri. Det er en dyp kjærlighet til naturen, til å tilbringe tid i fjellene, i fjordene, i skogene. Diogenes ville elsket dette. Han ville sagt at naturen er der vi finner vår sanne natur. Når du er i en enkel hytte på Lofoten, eller går en tur til Preikestolen, eller tilbringer natten i et telt under stjernehimmelen i Tromsø, lever du nærmere hvordan Diogenes levde. Du forenkler. Du stripper bort lagene av kunstighet i det moderne livet. Du trenger ikke wifi. Du trenger ikke smarttelefonen din. Du trenger ikke konstant underholdning. Du har naturen, stillheten, dine egne tanker. Og ofte er disse opplevelsene de som nordmenn verdsetter mest. Hvorfor? Fordi i disse øyeblikkene er det mer fri. Men her er utfordringen Diogenes ville kastet. Hvis du elsker denne enkelheten så mye når du er i naturen, hvorfor bringer du ikke mer av den inn i ditt daglige liv? Hvorfor må livet ditt i Oslo, Bergen eller Trondheim være så komplisert, så fullt, så stressende? Hvorfor kan du ikke anvende prinsippene fra friluftsliv i ditt urbane liv? Enkelhet, forbindelse med det essensielle, frihet fra overskudd. Diogenes levde disse prinsippene hver dag, ikke bare i helgene eller på ferier. La meg gi noen praktiske eksempler på hvordan du kan anvende Diogenes' filosofi i livet ditt i Norge i dag. Først, gjør en ærlig oversikt over hva du eier. Gå rom for rom i huset eller leiligheten din. Hvor mye av det du eier bruker du faktisk? Hvor mye er bare rot, ting du kjøpte, brukte en gang, og nå bare tar plass? Diogenes ville sagt, bli kvitt det. Selv, denne, kast. Hver gjenstand du eier krever noe av deg. Den krever fysisk plass, den krever vedlikehold, den krever mental oppmerksomhet. Jo mindre du har, jo friere vil du være.
For det andre, spørsmål dine store utgifter. Trenger du virkelig den dyre leiligheten? Kunne du bo i noe mindre, billigere, og bruke pengene du sparer til å ha mer fritid, til å jobbe mindre? Trenger du den nye bilen? Ville en brukt fungert like bra? Trenger du alle disse abonnementene, alle disse tjenestene? Hver gang du er i feil med å gjøre et stort kjøp, spør deg selv, vil dette gi meg mer frihet eller mindre? Vil dette forenkle livet mitt eller komplisere det? Diogenes hadde en enkel test. Hvis noe ikke bidro til hans frihet og lykke, ville han det ikke, selv om det var gratis. For det tredje, utvikle selvforsyning. Lær praktiske ferdigheter. Lær å reparere sykkelen din, og lage enkle og næringsrike måltider, og reparere klærne dine. Norge har en kultur med dygnad, frivillig fellesskapsarbeid, og dette er fantastisk. Men Diogenes ville sagt, utvikle også evnen til å gjøre ting selv. Ikke vær så avhengig av spesialister for alt. Jo mer du kan gjøre selv, jo friere er du. For det fjerde, praktiser frivillig ubehag. Diogenes pleide å omfavne snødekte statuer om vinteren for å trene sin motstandskraft. Nå foreslår jeg ikke at du gjør akkurat dette på gatene i Oslo, men prinsippet er gyldig. Ikke vær redd for ubehag. Nordmenn gjør allerede dette på en måte med friluftsliv, camper i lave temperaturer, gjør utfordrende turer. Men ta dette inn i andre områder av livet. Øv på å leve med mindre oppvarming. Prøv periodisk faste. Gå eller sykle i stedet for å kjøre, selv når det er kaldt. Hvorfor? Fordi når du regelmessig praktiserer frivillig ubehag, blir du mer robust, mindre avhengig av konstant komfort. Og paradoksalt nok setter du mer pris på komfort når du har den. For det femte, og kanskje viktigst, øv på å si nei. Nei til unødvendige kjøp, nei til sosiale forpliktelser du egentlig ikke vil ha, nei til forventninger som andre setter på deg, men som ikke stemmer overens med dine verdier. Diogenes var kjent for sin brutale ærlighet. Når noen sa noe dumt, sa han at det var dumt. Når noen levde hyklersk, påpekte han hykleriet. Nå trenger det ikke være så konfronterende som Diogenes var. Den norske kulturen verdsetter harmoni og konsensus, og det har sin plass. Men du kan være ærlig med deg selv om hva du virkelig vil og trenger, og ha motet til å leve i samsvar med det, selv om det er annerledes enn hva alle andre gjør. Det er noe dypt befriende i å innse at du ikke trenger mye for å være lykkelig. Du trenger ikke den større leiligheten, den nyere bilen, de mer eksotiske feriene. Du trenger grunnleggende behov dekket, selvfølgelig. Mat, helse. Og Norge tilbyr dette bedre enn nesten noe sted i verden. Men utover disse grunnleggende behovene er det som virkelig bidrar til lykke ikke flere ting. Det er meningsfulle relasjoner, arbeid med formål, tid i naturen, frihet til å leve i samsvar med dine verdier. Og ironisk nok, jo mer du forenkler, jo mindre du eier, jo lettere er det å ha disse tingene. Fordi du ikke er bundet til et enormt boliglån, til en jobb du hater, til en endeløs syklus av forbruk. Diogenes ble kritisert i sin tid for å være ekstremist, og det var han. Han tok prinsippene sine til det ytterste. De fleste av oss kommer ikke til å ville bo i en tønne, men det betyr ikke at vi ikke kan lære av ham. Vi kan ta prinsippene hans og anvende dem på en praktisk måte i våre moderne liv. Vi kan forenkle uten å bli asketer. Vi kan redusere forbruket vårt uten å eliminere alle bekvemmeligheter. Vi kan søke mer frihet uten å fullstendig avvise samfunnet. Tenk på Diogenes når du blir fristet til å kjøpe noe du ikke trenger. Forestill deg ham spørre, vil dette gjøre deg friere eller mindre fri? Tenk på ham når du føler press for å opprettholde en viss livsstil, for å ha visse ting. Forestill deg ham si, hvem dømmer deg? Og hvorfor bryr du deg? Tenk på ham når du er stresset med arbeid, penger, eiendeler. Forestill deg ham minne deg om at Alexander den store, veiens mektigste mann, misunner friheten til en mann som bodde i en tønne. Diogenes' budskap er enkelt, men radikalt.
Ekte frihet kommer fra å trenge mindre, ikke fra å ha mer. Ekte lykke kommer fra å leve i samsvar med dine verdier, ikke i samsvar med andres forventninger. Ekte styrke kommer fra selvforsyning og motstandskraft, ikke fra konstant komfort og bekvemmelighet. Disse sannhetene var gyldige i det gamle Aten, og de er gyldige i det moderne Norge. Faktisk er det kanskje enda viktigere nå, i en tid med uhemmet konsumisme, av epidemisk angst, av mennesker som har alt materielt, men føler seg tomme. Så her er min utfordring til deg i dag. Velg et område av livet ditt hvor du kan forenkle. Kanskje det er eiendelene dine, bli kvitt ting du ikke bruker. Kanskje det er økonomien din, kutt en unødvendig utgift. Kanskje det er tiden din, si nei til en forpliktelse du egentlig ikke vil ha. Kanskje det er forventningene dine, slipp behovet for å imponere andre. Start smått. Du trenger ikke flytte til en tønne, men ta et skritt mot mer enkelhet, mer selvforsyning, mer frihet. Og se hvordan du føler deg. Jeg vedder på at du vil oppdage at Diogenes hadde rett. Mindre kan virkelig være mer. Hvis denne videoen resonerte med deg, hvis du er interessert i å utforske mer gammel filosofi anvendt på det moderne livet i Norge, inviterer jeg deg til å abonnere på kanalen. Vi bygger et fellesskap av mennesker som vil leve mer bevisst, friere, mer i samsvar med sine sanne verdier. Mennesker som erkjenner at å ha verdens høyeste levestandard ikke betyr noe hvis du ikke har livskvalitet. Mennesker som vil utfordre antakelsene i det moderne samfunnet og finne sin egen vei. Klikk på abonner-knappen nå. Aktiver bjellen for å bli varslet når nye videoer publiseres. Legg igjen en kommentar nedenfor og fortell meg hvilket område av livet ditt du vil forenkle først. La oss lære sammen av de gamle vise som Diogenes og anvende denne tidløse visdommen i våre liv her i Norge. Tusen takk for at du så. Vi ses i neste video. Og husk ordene til Diogenes, mannen som eier minst er den rikeste mannen av alle.